Bra. Nå skal vi se en annen film. Vi skal bringe oss hjemover til våre egne trakter. Dette gjetter det nok hva er for noen ting. God dag. God dag. Jeg skal gjerne tegne en livsforsikring. Ja, William. Hvor mye skal den være på? 5 millioner. Ja, jeg kan ikke begripe det, men Hallandsen har fått et nervesammenbrudd på vei til flyplassen. Ja, ja, de må snakke med ambassadøren, presidenten og hærsjefen og forsikre dem om at jeg personlig skal ta meg av saken. Fru Hansen? Fru Hansen? Nå, der er de alt. Ja, har politiet ringt? Ja. Har de fått noe ut av Hansen? Nei. Ja, men er han blitt helt gal nå, da? Ja. Ja, men noen må jo vite hvor kofferten befinner seg. Det vet jeg. Hva er det du sier? Den er ute hos meg. Ut? Hos dem? Ja, det står en mann der ute med en rød koffert og spør etter dem. Mann? Hva slags mann? En mann med skalk og sigar og den røde kofferten. Aha, ja så. Send ham inn. Og få tak i portvakten. Det har jeg gjort allerede. Vær så god. Vær så god, sitt. Det var noe de ville snakke med meg om. Livsforsikring? På 5 millioner. Det må jeg si. Så det lønner seg faktisk ikke å slå med her. Prisen blir nemlig den samme. Får jeg lån? Så gjerne. Er det vanlig at de ikke leser det de skriver henne på? Hvordan da? Har de lest de små? De små? Bokstav. De som står helt nederst der. Som ser ut som en del av ornamentikken. Det er alle unntakene. Det er bare å velge. Selvmord, grov uaktsomhet, farlige arbeider, naturkatastrofer og hendelige uhell. Idiot, som alle de andre. De fortaler meg av Olsen, men husk, han skal forsvinne helt og bli borte denne gangen. Hvis ikke, så vil jeg anbefale dem å forsvinne helt og bli borte. Forstått? Jeg kjenner noe jakk. Ja, da får vi slukke lyset i buret. Dette var vanskelig, kan jeg tenke meg. Det er vel ikke tvil om at det var Olsen-banden. Nei. Men hvilken Olsen-bande er dette da? Ja, vi er faktisk usikre på det. Så vi må tippe. Ja. Jeg tipper Olsen-banden tar gull. Jeg kommer bare på to andre Olsen-banden. Det er den første, og så er det Dynamitt her i. Det er et stygt spørsmål, jeg vet det. Det er nemlig den aller siste, som heter Olsen-bandens aller siste kupp. Hvem er det som har regissert 10 Olsen-bandefilmer i Norge? Knut Bovim. Riktig. Så er det to til da. Hvem har regissert de? Det er en sett, en svenske sett, Fant. Kant. Ove Kant. Ove Kant. Det er den ene. Det var Dynamitt her i. Nettopp. Og... En annen regissør som har tilsluttet selskapet. Knut Andersen. Ja, nettopp. Hvem er det som er manusforfatter og fedre til Olsen-banden? Det er jo opprinnelig danske filmer, så da er det blitt overført til norske forhold. Hvem har skrevet og laget dem i Danmark? Det er han Kjell... Er det Balling eller Billing? Nei, Erik Balling. Erik Balling, ja. Og en til? Ja,
Han lager også dekorasjoner og spesielle effekter. Henning Bas heter han. Teamfilm har man ofte sagt levd av Olsenbanden, og det er det også et dansk filmselskap som heter. Hva heter det selskapet? Det er en nordisk film. Ja, riktig. Og hvem var det som grunnla det da? Det var en som heter Ole Olsen. Nettopp. I 1906. Nå kommer Olsenbanden på svensk også. Hva heter den der? Det er laget to svenske Olsenbandener. Ja. Jönsson. Ligaen heter den. Og hvem tror du spiller Egon Olsen i Sverige, eller Egon Jönsson da? Vet du det? Nei. Jeg tipper han Ekman. Riktig, Gösta Ekman. Ja, det var det vi ville vite. Dette var vel ikke så vanskelig vel, va? Men hvilken Olsen-bande var det? Ja, vi sitter her og tror det er den siste vi. Riktig. Hva heter den da? Den heter Olsen-bandens aller siste kupp. Nettopp, og den hadde premiere forrige fredag og er allerede sett av 100 000 nordmenn. Ja. Kan dere huske hvem som har laget 10 numre av den norske Olsenbanden? Det er Knut Bovim. Ja. De to andre, svenske Nove Kant og Knut Andersen, som har laget det i 1970 og 1975. Fenomenalt. Og manusforfatter og fedre til Olsenbanden, altså danskene, hvem er det? Ja, det er Erik Balling og Henning Bas. Fantastisk. Og det er Henning Bas som står for oppfinnelsen av alle disse forskjellige fantastiske tingene som skjer i Olsenbanden. Nettopp. Ja. Teamfilm har levd av Olsenbanden, pleier vi å si, men det har også et dansk filmselskap. Hva heter det filmselskapet, og hvem grunnla det? Ja, vi... Som, ja. Nei. Det er verdens eldste filmselskap. Ja, Ole Olsen. Er det nordisk? Ja, Ole Olsen. Helt riktig. Ja. Nå kommer det også Olsen på svensk. To stykker har kommet forløpig. Hva heter han der? Det er Jönsson-ligan med blant annet Gösta Ekman. Fantastisk. Som Egon. Hva sier dere, dommere? Jo, vi sier at Østland absolutt må ha 6 poeng. Det var jo fullt hus hele veien. Når det gjelder Bergen, så var det et par små glipp. Noen nuller i vår protokoll, så vi har da satt 4. Og for øvrig så heter ikke Egon Jönsson. Egon Jönsson, han heter derimot Charles Ingvar Sikkan Jönsson. Så at vi har fått orden på det. Da skal lagene bytte plass, og Østlandet leder, som vi ser, med 2 poeng over Bergen. Men først skal vi ha besøk av kveldens gjester. Ja, da skal vi ønske velkommen 2 av våre venner fra Olsenbanden, Ove Werner Hansen fra Danmark og Arve Oppsal. Velkommen skal dere være. Vær så god, sett dere ned. Du, først må jeg få lov til å korrigere deg når det gjelder Hitchcock, fordi at han døde ikke i 79, men i 80. Bra. Det var forresten det året vi ikke lagde Olsenbandet. Takk for det. Men det var ikke på grunn av at Hitchcock døde, altså det var... Ja, dette er jo Olsen, den aller siste Olsenbanden. Hvordan kjennes det for dere to? Det kjennes helt vidunderlig, det. Ja, det er svært i hvert fall. Fordi Arve veier 15 kilo mer enn Ove Sprogøe, så det har vært svært nok. Han har nemlig gått og bært på meg gjennom hele filmen, altså. Men er det ikke litt bittert, dette med at vi får så få norske filmkomedier? Det er meget bittert. Jeg synes at norsk film, i stedet for å reise på filmfestivaler og sende delegasjoner rundt om hele verden, skulle bruke de penger å lage film for. Og prøve å lage en morsom film som folk vil se. Jeg er jo i den situasjonen at jeg har vært så heldig med mine over 50 filmer, at jeg har fått være med og lave filmer. Og vært med i filmer som folk har kommet og sett, og det er vel egentlig vitsen. Det er akkurat som å spille teater alene. For hvis det var om å gjøre skuespill og ikke folk kom, skulle jeg spille teater hjemme på kjøkkenet for kjæringa mi og unga mine og alt det der. Så i grunn er du likevel litt lei for at Olsenbanden forsvinner, altså? Ja, det er litt vemodig. Jeg vil jo takke kritikerne. De har jo lagt grunnlaget for den kjempesuksessen, fordi at de har jo blitt skjelt ut hver eneste gang.
Og det norske folk er et trasig folkeferd, så det er derfor de har kommet, tror jeg. Og du, Ove Verne Hansen, du driver og slår Arve Oppsal i huet, men du kan jo langt mer enn det, kan du ikke det? Du er jo en seriøs person, er du ikke det? Jo, det sier min mor i hvert fall, ja. Men jo, det er jeg. Altså, jeg har jo en fortid som operasanger på Det Kongelige Teater. Og det er jo langt fra, at jeg skulle slå Arve i hovedet, men på den anden side, jeg gør det rytmisk. Du er jo en seriøs kommunepolitiker også i Helsingør. Ja, seriøs, men jeg er i hvert fall kommunepolitiker. Ja, det er rigtigt. Noen har jo sagt at Olsenbanden i Danmark er mer politisk bevisst enn den norske Olsenbanden. Eller er det noen forskjell på disse Olsenbandene egentlig? Ah, det ved jeg. Det er svært å si. Det er selvfølgelig det samme manuskript, men det er jo forskjellige skuespillere, bortsett fra meg selvfølgelig, som er med i den norske også. Men de sier jo at hvorfor jeg er med i den norske, det er fordi de har ikke noen i Norge, der ser sånn ut. Ingen som er like stor og sterk? Jo, om de løper for meget på ski. Men nei, om politisk, det tror jeg ikke. Det kan godt være at det måske er litt mer sosialrealisme i de danske, og dog, det ved jeg ikke. Men der må være, jo, det er der nok, for det blir jo købt av Rusland og Ungarn og Polen og alle østlandene, så der er nok måske noe sosialt realistisk i det. Sett fra din side, Arve, hva er forskjellen? Forskjellen er spillestilen. Vi spiller mer realistisk komedie enn danskene gjør. Betyr det? Vi har en helt annen spillestil. Nei, det jeg mener oppriktig at de, ja, i våre øyne da, eller mine øyne, overspiller en del, altså det er mye mer utrert. Vi holder oss mer... De danske filmene er mer stiliserte, altså. Ja, det kan man si. Jeg har forresten vært med et par selv. Der har jeg ikke vært Olsen, der har jeg vært full mann i Nyhavn. Full nordmann i Nyhavn. Det er jo min spesialitet. Sint og full nordmann, ja. Hvordan er forskjellen av filmen i Danmark og filmen her, synes du? Det er mer gemyt. I Danmark altså, for der kan de jo ikke lage film uten de har sin øl, fått den først, og gjerne en lille snaps, de skal ha sin morgendram, og sånn er jo helt annerledes enn her. Her er det avholdsfilmselskap, altså teamfilm. Det har ikke jeg sagt. Nei. Hva kommer nå Henning Bas og Erik Balling til å gjøre? Kommer de nå til å gå med pensjon og slutte å lage film, eller har de planer for noe lignende? Jeg tror nok de arbeider med en... De har planer om å lave en musical, har jeg hørt. Men hvor meget der er om det, det vet jeg ikke. Men der er planer om å lave en musical, fordi der er jo mange stemmebegavede skuespillere på et bundgård, som jo ganske vist er... Ove Verne Hansen. Ja. Men altså, det er sådan nogle planer derude. Jeg tror ikke, man laver flere Olsenbande-film, det tror jeg ikke. Det er du helt sikker på. Nej, det er jeg ikke. Man kan ikke være sikker på noget som helst med nordisk film, nej. Nej, det er klart, man er vel ikke sikker på noe med en succes. Jeg får jo, ja, jeg vet ikke hvor mange brev hver uke, og som da beklager seg, det er jo unge naturligvis. Beklager seg over at Olsenbanden nå skal være slutt. Og det har sin misjon. Bare tenk på at det er jo veldig uskyldig moro. Ikke er det vold. Ikke er det sex, dessverre. Og det er en slags moral, fordi at Egon, jeg havner alltid innenfor. Forbrytelse lønner seg altså ikke. Nei. Det er litt trist i grunn. Ja, med de beløp vi opererer med, så er det jo svært. Vel, da skal vi takke dere fordi dere kom, og så skal vi se på noe langt alvorligere.